Hei sånn, YouTube! Dere der ute. I dag så er det en litt annerledes video. Jeg tenkte å bare ta et bittelitt øyeblikk og bare si takk til alle dere som har subscribet, liket og kommentert på filmene våre hittil i år. Det er så hyggelig. Dette er en kjempekul greie for oss. Og at vi får lov til å fortsette å gjøre det er vi veldig, veldig glad for. Nå har det seg sånn at vi har bikket 9000 subscribers, og vi nærmer oss 10000, som er jo helt insane. Det hadde vi ikke trodd når vi startet med dette her i år. Og det vi tenkte vi skulle gjøre da, er å prøve å lage en litt sånn spesialepisode av noe slag. Og da trenger vi forslag fra dere, hva dere har lyst til å se på en 10.000 subscriber special type ting. Vil dere se en setup video av studio vårt, her vi sitter? Se en unboxing som dere har veldig lyst til, en omvisning på huset, en how-to video som er superinteressant. Kanskje dere vil ha noe inside information som ingen andre vet om. Kanskje dere vil se den nye utbyggingen av komplett hovedkvarteret, for vi holder på å bygge ut. Så har jeg ikke sett en video. Kanskje vi skal lage mer VR? Skal vi runde et spill? Skal vi lage Let's Play? Skal vi streame? Skal det være en lang film? Eller en kort film? Hvem er den hyggeligste personen på komplett? Hvordan er maten i kantina? Q&A-session. Det kan være hva som helst. Anyway, skriv i kommentarfeltet under hva dere ønsker at vi skal gjøre på 10.000 subscriber-spesialen vår. Og vi håper at det ikke er så alt for lenge, og måten dere kan hjelpe oss å nå målet vårt er å kommentere under, tommel opp på like, og selvfølgelig abonner på kanalen vår. Abonner her. Her. Her kan du trykke for å abonnere. Her. Cirka her. Her. Frem til det. Takk for at du så på. Vi snakkes. Takk for meg.